Jeg heter Bjørn-Nicklas Minnevang. Jeg kjører for Skatepro. I dag skal jeg lære dere frontside flip. Det to triks du helst må kunne før du begynner med frontside flip, og det kickflip og enhoppy. Det du må tenke på når du tar en frontside flip, det posisjon, beinposisjon. Da jeg skal ta en frontside flip, så liker jeg å stå her med framfoten, og litt på midten av tailen på bakfoten, for da får jeg en god scoop, og det trenger du for å komme helt ut. Ja, når du har fått de to basic triksene ned, så det bare å pugge. Det kommer etter hvert.